Da skal vi snakke om lumbal plexus. Denne plexusen er da plexusen som dekker underekstremitetene. Plexusen i seg selv er nok så vanskelig å lære seg, men jeg føler faktisk at PowerPointen har vært veldig flink her til å vise hvor de diverse nervene går, og så føler jeg at tegningen og bildene i PowerPointen er såpass bra at jeg trenger faktisk ikke å bruke det programmet her såpass mye, så jeg ville bare vise dere hva vi skal lære nå, og så hopper vi rett inn i PowerPointen. Lumbal plexus. Hva er en plexus? Igjen, definisjonen. En plexus er en samling av ventral horn spinal nerves over flere ryggmargsnivåer. Det lærte vi i forrige video, så vi trenger ikke gå mer i dybden her. La oss se på plexusen i seg selv. Plexusen går fra T12 til L4. Her er greia med lumbal plexus. Det er noen som er, ikke misfornøyde, men uenige i det faktumet at vi har en lumbal plexus. Noen mener at vi har noe som kalles en lumbosakral plexus, og at både lumbal og sakral plexus er én plexus. Årsaken til dette er at L4 og L5 er lumbale verdier av ryggmargsnivåer som kan overlappe over til den sakrale plexusen. Det kommer dere til å se litt mer tydelig når vi snakker om sakral plexus, men dere ser jo også her at L4 og L5 går jo ned til sakrale nivåer, og den nerven her kommer til å gå inn i sakral plexus, men jeg skal snakke om det senere. Uansett, nervene vi skal gå gjennom, det er iliohypogastric, ilioinguinal, genitofemoral, lateral cutaneous, femoral og obturator nerven. Fra utsida ser den da slik ut. Her står det lumbal plexus, og de diverse nervene og viktige områder er nevnt. Så, som vi gjorde i brachial plexus, la oss tegne. Beste måten å lære plexusene på, mener jeg, og kjempeenkelt da å huske det i over lengre tid, hvis vi har tegningene. Så, et annet mønster nå, det jeg vil at jeg skal gjøre, det er å tegne T12, L1, L2, L3 og L4, og så tegner dere en sikksakk, hvor spissen på sikksakken er mellom to nivåer. Så du har T12, en spiss, L1, spiss, L2, spiss, L3, spiss, og L4 har jo ikke da det, men det er alltid en spiss mellom hvert nivå. Så, når det er gjort, så vil jeg at dere skal tegne et veldig rart mønster. Det er veldig rart, men dere må bare prøve å lære det. Slik ser det ut. Så du har da tre linjer her. På den første spissen er en linje, første bunten er en linje, og på neste spiss er en linje. Bunten som kommer etterpå dropper dere, og så gjør dere det samme igjen. På første spiss er det det. Ikke på den bunten her, her er det ingenting. Dere må lage en liten pyramide, lage en ny spiss, hoppe over en bunt, og så spiss. Så det er tre linjer her, og tre linjer oppe. Men det er også en liten pyramide oppå det området her, som lager et rektangel her. Dette mønstret er veldig rart, men det er, jeg har prøvd å finne gode måter å tegne den lumbal plexusen her på. Jeg føler det her er den beste måten å gjøre det på. Da jeg fant det mønstret her på YouTube, det jeg husker ikke. Men, uansett, når du har tegnet det mønstret her, det er ikke mye igjen for å bli ferdig med lumbal plexus. Det du gjør da, det er å tegne nervene, og du må tegne litt av knekk her. Så nervene vi så på i stad, i akkurat samme rekkefølge, iliohypogastric, ilioinguinal. Jeg leste jo for dere i sted genitofemoral nerve. Det er jo egentlig en nerve som blir til to. Den blir til genital branch og femoral branch av genitofemoral nerve. Så derfor, denne delen er genitofemoral nerve, som blir til genital branch og femoral branch. Det er den. Og så har du lateral femoral cutaneous, som er her, og du har femoral nerve, som er den, og obturator nerve. Forresten, om du lurer på hvordan du skal lese disse her, det du gjør, det er at du ser på nerven, og så går du bakover, og de segmentene som til sammen bygger opp en nerve, det er der nerven kommer fra. Så når det står at iliohypogastric er fra T12 og L1, er det fordi hvis du går tilbake, L1, T12. Iliohypogastric, den er fra L1, det er ikke lov til å gå slik, du må bare rett til den. Genital branchen er fra L1, L2, ikke sant? Femoral nerve, den er både fra L2, fra L3, fra L4, så det er sånn du leser i diagrammet her. Etter at du har fått med deg disse verdiene, eller disse navnene, det du må vite er at hver eneste nerve går gjennom en hiatus, eller en space, eller hva enn det er.
Jeg har veldig lyst til å snakke eller lage en video hvor jeg går gjennom alle hiatuser og alle spacer som finnes i kroppen. Så derfor kommer jeg ikke til å forklare alle de jeg skriver nå. Heldigvis kan dere noen av dem. Men vit at hver nerve i lumbar plexus går gjennom en hiatus minst. Så sånn ser det ut. Første hiatusen i lumbar gastric går gjennom, det er trunk wall. Den går gjennom veggen i abdomen, og så går den langs musklene der. Ilioinguinal og genital branch av genital femoral går begge gjennom inguinal kanal. Ilioinguinal går der, og genital branch, de må til genitalene, så de må gjennom inguinal kanal. Femoral branch går gjennom lacuna vasorum, den er under inguinal ligament. Den kan vi snakke om en annen gang, men det, jeg har virkelig ikke lyst til å gå gjennom det i denne videoen her, for da kommer denne videoen til å bli en time lang om jeg går gjennom alle disse her hiatusene. Uansett, vi kan gå videre. Lateral femoral cutanes og femoral nerve går gjennom lacuna musculonervosa. Den er også under inguinal kanal. Og obturator nerve går da selvfølgelig gjennom obturator kanal. Så da, som dere ser, hver lang strek har en form for hiatus, kanal eller hva enn det skal være som de går gjennom. Så det er en grei huskregel at når dere tegner de strekene her, det er i hvert fall dere kan ikke glemme at de går gjennom en kanal i hvert fall. Det kan, dere glemmer navnet på kanalen, men vite at det er i hvert fall, det er en kanal de går gjennom, så det er sånn dere kan tegne da. Og helt til slutt, så er det kun disse to jeg vil at dere skal nevne, anterior femoral cutaneous nerve og saphenous nerve. Det er viktige nerver, viktige branches of femoral nerve. Så det er egentlig hele lumbar plexus. Det eneste som da mangler, er å forklare diverse nerver. Så vi starter da fra toppen. Iliohypogastric nerve, den grønne her, det er iliohypogastric nerve. Den går langs trunk wall først, den går langs veggen over quadratus lumborumuskelen, og så penetrerer den transversus abdominalis og ender opp på framsiden av trunk wall. Og det er sånn den beveger seg. Og motorisk innervasjon er internal oblique og transversus abdominis. Sensorisk er da vist i det området her. Neste er ilioinguinal, nesten kliss lik i forhold til måten den starter på. Og navnet på muskelen forklarer virkelig hvordan den beveger seg. Fordi iliodelen forklarer at den går mot iliac crest, og inguinal betyr at den går inn i inguinal kanal. Det er ikke vanskeligere enn det. Muskelen er jo da nevnt her, og sensorikk er da ilioinguinal, det grønne her. Genitofemoral, også ganske lik måten den beveger seg på, men den er veldig enkel å finne, for om du ser på psoas major i et kadaver, rett oppå psoas major så ligger det en ganske tydelig nerve, det er genitofemoral. Og når du ser på psoas major, så kommer du også se at den nerven som er oppå deler seg i to. Den deler seg i en som går ut og inn i inguinal kanal, og så deler den seg i en som går ned og gjennom femoral triangle. Det som er femoral triangle, nå tror jeg sa litt feil her, lacuna vasorum, må jeg ikke ta feil, ja, beklager, lacuna vasorum. Det som er greia, det er at veldig mange tror at den som går på utsida er femoral branch, men det er genital branch, for genital branch, den går ut, inn i inguinal kanal, for her er åpningen, og så går den inn i inguinal kanal og til pubis, mens femoral går på innsida her og går inn gjennom lacuna vasorum. Motoriske nerver og innervasjon som blir gjort av den nerven her, det er cremaster muskelen, og sensorikk, det blir da genital femoral, som er genital branch er her, og femoral branch er her på utsida. Det er genital femoral. Så har vi lateral femoral cutaneous. Dette er en sensorisk innervasjon, så det er ikke noe motorikk fra den nerven her. Den går altså slik på bildet, over iliacus, den er veldig tydelig, går over ut gjennom lacuna vasorum, og så går den rett over hit. Og dere ser da områden de nerverer, og hvordan den beveger seg. Kjempeenkel nerve å lære seg. Nest slutt. Så i femoral nerve, den viktigste nerven i lumbar plexus, den går gjennom psoas major, så hvis dere ser en muskel som går gjennom, eller en nerve som går gjennom muskelen, så er dette her femoral nerve, og den går gjennom lacuna musculonervosa ut, så dukker den opp i femoral triangle. Så her er femoral triangle, ettersom inguinal ligament går over her. Videre da, så begynner den å dele seg i en million branches. De viktigste branchesene da, som jeg nevnte i stad også på bildet vi tegnet, det er anterior cutaneous branches og saphenous nerve, så det ser dere når den går nedover. Motorisk sett så ser du innervasjonen av motorikk her i farger,
Og sensorisk sett, på anterior side er det innsida av låra, innsida av leggen, og på posterior side så er det bare på innsida av leggen. Og helt til slutt, obturator nerve, som jeg vet veldig mange av dere kan ganske godt nå. Obturator nerve, den finner du under iliopsoas når du er i magen. Så hvis du ser iliopsoas muskel, altså psoas major, og iliacus muskelen, løfter du disse musklene og ser under denne muskelen, så ser dere da en nerve, og den nerven er ganske relativt tjukk, det er obturator nerve. Og deretter, når du har løftet det, så ser du ikke obturator nerve, så neste gang du ser den, det er når den har gått gjennom obturator kanalen og ender opp da på andre siden, så det er her da du ser den neste gang. Og da ligger den under adductor longus, så hvis du tar og løfter adductor longus, men ikke beholder adductor brevis under den, så ser du mellom disse to, så har du obturator nerve. Og disse musklene som du ser her på venstre, det er det den motorisk innerverer. Nå ser jeg at gracilis ikke er nevnt, men den blir også motorisk innervert. Og sensorisk sett så har du både det grønne området og det gule området, basert på hvilken branch du får da, av obturator. Noen ganger, så, som du ser her, anterior cutaneous branches of the femoral nerve, noen ganger kan den faktisk komme ut av obturator nerve, men ja, hvis ikke det er greia, så er det kun det området her obturator dekker, mens femoral dekker den andre. Det er alt du trenger å vite om underekstremitet nerve, altså lumbar plexus.